Altså, han gir deg på Thomas, han gir deg. Han gir deg på. Det er noe artig det her da. Det er noe artig at du skal få følge til meg. Vi tilbake på The Hive. Vi tilbake med Svangheims tirsdag. Mitt navn Norvind, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Vi står sammen på lobbyen her, på lobby, eller på Hub 4 er det vel. Ikke på lobby, men Hub 4, sammen med en del fete og kule fans, dere som ser på kanalen min. Så det er stor pris på. Vi skal ta og join en match. Skal vi se om vi får med oss så mest mulig seere, og hvor mange spillere som mulig. Skal vi se hvor mange som virkelig er. Vi har veldig mange som heter oss også. Vi har noen 60 stykker, tror jeg. Vi skal ta og joine Svangheims nummer. Skal vi se, vi tar SK64. Vi kan ta det, eller kanskje ta SK64. Sett på en liten smiley der, og så joine dem 64. Joine 64, gutta. 64. Så jeg har faktisk nikket meg, det skal ikke jeg gjøre. Jeg skal ta nick off. Forhåpentligvis så blir jeg ikke target heller. Men i alle fall jeg har muligheten til å se på hva, eller liksom mitt in-game da. Så det er flott, det er veldig herlig. Det er veldig kult. Så da tenker jeg på at vi kan få en veldig god match. Så jeg skriver her i chatten da. Ja, jeg recorder. Jeg recorder nå, jeg gjør det. Så når jeg er inne på Hive, når jeg skal ta og recorde Svangheim tirsdag, så er jeg veldig, så går jeg veldig ofte på hubbak som ikke har premium. Som for eksempel Hub 4 som jeg gjør nå. Så det er veldig mange av dere som har premium, og det er veldig mange av dere som ikke har premium. Så derfor ønsker jeg veldig stort og veldig masse å møte dere som også ikke har premium. Så jeg tenker på dere også, jeg gjør det. Jeg gjør det. Sånn, skal vi se da. Jeg vil ta og spille Breeze Island 2. Det vil jeg ta og spille. Den er lengst jeg har spilt. Nordomin, Freddy White, Nordomin, me and teaming for sure. Yeah, halla, halla. Det er så fett. Ta og vote på Breeze Island, folkens. Folkens. Herlig. Herlig, herlig, herlig. I love you. Åh, det er dere så hyggelig. Dere er så hyggelig. Det er så... Åh, kjønne. Jeg føler så smil på meg. Åh, dere klarer å sette smilet på meg. Dere klarer å sette smilet på munnen min. Ganske, ganske flott. Det er veldig hyggelig at dere sier så mye hyggelige ting til meg også. Jeg er veldig glad i mye hyggelige ord. Jeg er det. Så tusen takk for det. Skjer jo at alle sammen står her og har det egentlig ganske fett. Så blir Salam 2 vårt det. Ja, woo! Blir Salam 2 vårt det. Det er herlig, så da ses vi veldig snart in-game. Så da er vi in-game. Jeg skal ta på meg headsetet akkurat nå, for det er noe jeg alltid glemmer. Jeg har glemmer hele tiden å ha på headsetet, så jeg skal ta og gjøre noe sånn. Og så stikker vi. Tenk at vi springer til midten først her nå, for chestplate. Sånn, så springer jeg med en gang vekk. Jeg springer vekk, ser at han der begynner å gå oppover. Jeg tror kanskje han har tatt den litt tregere vei. Så jeg skal ta og gå en vei som forhåpentligvis er ganske mye raskere enn den der. Skal vi se om jeg husker den da. Det er ikke sikkert om jeg husker den, vet du. Det er så lenge siden jeg har spilt her. Anibel Libera, du må passe deg, for nå skal jeg ta og så komme opp. Nå skal jeg ta og så ta de tingene som er oppe her. Ser jeg at det er en annen som frater meg også. Så vi skal prøve å få han pushen litt av. Men det viktigste er at vi har sverd og chestplate tilpakka. Nei, der. Åh, stensverd. Åh, apple. Herlig. Ok. Vi får se nå. Hvem er det som tør utfordre meg, og hvem er det som ikke tør utfordre meg? Ta den der, altså. Ikke han andre fyren som kommer opp her. Ta den. Sånn. Der. Den. Og sånn. Da har vi organisert allerede. Ok. Se at det er en spiller opp her, altså. Vi tar bare spring, ja. Jeg orker ikke helt på å utfordre. Sånn. Bare passe på sånn. Ikke noen kommer bak meg. For da er jeg ganske livet, egentlig. Men det er godt å være tilbake med Svangheims tirsdag. Det er veldig godt å være tilbake. I alle fall på Breeze Island 2. Det er evigheter siden jeg har spilt. Nå hører jeg at det er mange spillere her. Eller at det er en, i hvert fall en spiller her nå. Skal vi se. Åpne bare her. Nei, vet du. Herlig. Chestplate. I hvert fall en bedre igjen. Supert. Så tar vi og springer opp til Fossefallen. Som er en av mine... Husk at dette var en av mine ruta når jeg var en veldig aktiv Svangheims spiller. Det var en veldig... Jeg har spilt veldig, veldig mye Svangheims før. Men det er det slutt på nå, siden at jeg synes det ble... Alt som jeg spilte, og det ble liksom ikke artig. Jeg husker tilbake til de tiderne hvor... Det var... Hive ikke hadde noen hackere. Hive hadde ingen som teamet med hverandre. Det var ingen som teamet med hverandre. Det var liksom alle sammen spilt solo. Det var liksom... Det var så mye artigere. Men vi ser noe her nå. Vi gjør noe det. Skal vi se noe. Martinio. Opp, opp.
Oi, han får bladkjøttsplit. Skal ta han, skal ta han. Han har en bladkjøttsplit. Han har fiskestang. Han har fiskestang. Han får ikke lov til å komme seg forbi meg i alle fall. Skal vi se nå? Oi, nei, han... Hvorfor droppet han egentlig? Hvorfor droppet han kjøttspliten sin? Kanskje han visste at han ikke hadde en mulighet? Ok, det var litt mystisk det der. Men, det går bra. Tusen takk for den, kompis. Tusen takk. Det hjelper oss i alle fall litt annet bedre. Så har vi litt annet bedre gear her også. Her har han kiste med noen boots, ja. Buckhead. Buckhead, han sprang fort, ass. Han sprang fort, ass. Team, skriver han. Ok, vi kan team. Vi kan teame. Det kan vi gjøre. Vi kan teame. Skal vi se nå. Sånn, kan du ta ham her, kan du ikke det? Sånn, der. Og ja. Basically alle dem. Skal vi se, jeg har ham på som et tidspunkt, kanskje? Ok, men uansett, det går fint. Vi skal ta og springe bortover, så skal vi se om vi finner noe annet interessant i kistan. Skal ta og gjøre det. Friend invite, please. Ikke akkurat nå. Jeg legger til bare dem som er Twitch-abonnent på kanalen min. Som får friend invite. Oh shit. Teammaten vår, han gikk om. Han døva. Jeg lå ikke merke til at han døva, for jeg var rett at med han. I sted, jeg var sånn seriøst legit sånn rett tatt med han. Det var ikke langt unna, ass. Men uansett, da blir det en stor fight. Det blir en veldig free-for-all. Det blir en veldig utfordrende og veldig... Det kan bli ganske underholdende free-for-all, det kan jeg. Jeg gleder meg i alle fall i massevis. Han gikk over her, ser jeg. Tar jeg bare og skremmer seg ting av han, yes. Sånn, datten bort dit, og så springer jeg, vet du. Jeg har talt meg ut igjen, tett et match, 20 sekunder med han her. Og da er vi egentlig ganske redde om på å kjøre i gang. Oi, shit. Får ikke noe... Han får ikke noen tuller. Han får ikke noe å ta meg han, altså. Han får ikke lov til det. Det går ikke. Trenger en diamant til, altså. Jeg får et diamantsverd. Men vi startet dette matchen allerede nå. Harmony. Et av beste mappene. Det synes jeg. Et av beste mappene. Han går etter meg først her nå. Det skal han få lov til. Skal se om jeg får lurt frem andre spillere også. Det var veldig dårlig, det var ikke bra. Ok, jeg må... Ok, jeg tror han er ganske lur, så. Jeg tror han er ganske lur. Jeg tror han har ganske mye på stell. Hvor de andre er, det er ikke godt å si. Ok, nå får han veldig fin kombo på meg, det var ikke lurt. Jeg lurer på litt hvor de andre spillerne er egentlig. Han står inne der og tuller, da. Han står bare... Ja, det er ikke noe artig. Det er ikke noe artig. Det fikk ikke gang til å prøve en gang. Ok, vet du, vi tar en ny igjen. Det var litt artig at de stod og gjemte seg inni der. Det var ikke så veldig artig egentlig, men det er litt artig. Men vi tar en ny igjen, vi tar det, tar det å hoppe inn. Så i alle fall prøver jeg å gjøre en litt bedre match neste gang. Prøv å få litt bedre ting, som for eksempel en bue eller noe sånt. Jeg kunne selvfølgelig prøvd å ta den ut der. Men jeg prøvde selvfølgelig også, men jeg var litt sånn fokusert på å se litt på hvordan andre spiller om meg. Hvordan var, og prøve å se med andre, om kanskje han følte etter meg, kanskje følte etter de andre. Men, ja, så går det til. Vi prøver. Alright, så tilbake på Sword Games Stacks. Det er faktisk et map som jeg ikke har spilt på veldig, veldig, veldig lang tid. Så det kommer være veldig spennende det også. Jeg husker at jeg hadde ikke noen sånn spesielle skisterute på mappet her. Så vi bare kjører på. Vi tar oss og gjør det. Jeg prøvde egentlig bare å kjøre på og bare springe i en eller annen plass. Så finner jeg noe annet. Lut og kjør for meg. Men det blir i hvert fall veldig spennende. Det er lengst jeg har spilt mappet her nå. Det går jo selvfølgelig veldig mye Catching Fire og Sword Games 7 og hele den pakka der. Nå fikk jeg sikkert sverd også. Han gjorde ikke det. Han gjorde det. Au. Au. Han fikk veldig mye slag. Oi, han fikk 3 slag. Og han fikk en bra gear. Og han fikk en bra gear. Oh, da tror jeg vi spring. Da tror jeg vi spring. Jeg tror vi gikk ut foran der, for å si det sånn. Jeg tror ikke skal gjøre det. Han der var i hvert fall veldig gira på å ta meg. Han der var jo supergira. Ok, men vi bare spring. Vi bare kjører på. Jeg er ikke gira på å dø akkurat nå. Dash jeg, altså. Jeg er ikke så gira på å dø, selv om han føler etter meg. Kanskje du skal prøve å lokke en. Nei, det blir dumt det, altså. Han er gira på å ta meg, så han er det. Han er gira på. Det er ikke noe artig det her, da. Det er ikke noe artig at du skal få følge etter meg. Skal vi se da? Sånn. Ok, det her fungerer ikke. Au, au. Ja, det her går jo ikke. This doesn't work. Så heldig han det skal være, da. Så heldig han her skal være da. Å, herregud.
Alright, så vi er tilbake på Swag Games 7. Jeg sa nettopp det at liksom, det er godt å spille på et annet map, og ikke bare spille på Swag Games 7, Catching Fire og alle de mappene der. Men vi er i alle fall tilbake på Swag Games 7 her igjen nå. Fikk faktisk leggings og chestplate, så vi bare, nå kjører vi grabbene, vi kjører nå. Ok, skal vi se, håper ikke du får noe svær eller noe sånt, det håper jeg deg får. Ja da. Ok, hvem har lyst til å gå her? Hvem har lyst til å gå? Ok, han bare flyer og går an. Han bare flyer rett til et hus. Han der. Han fløy jo, han der. Han fløy som bare det. Ok, hva heter han der? Mia-katt. Mia-katt, er du greit på å fighte? Det er sikkert han borte der. Han er sikkert greit på å fighte. Halla. Halla. We're the boys. Ok, får jeg til å ta han? Får jeg til å ta han? Jeg får ikke til å ta han. Han fikk mye berist med. Ok, så han frykket etter meg. Jeg trodde han gjorde det. Men jeg tror han i alle fall går inn hit. Til han der hackeren som, jeg tror kanskje han gikk sprang hit, eller dro hit. Vi får se, District PP. Vi får se hva han gjør. Han går i hvert fall opp i hjørnet. Da kan vi gjøre det. Når det kommer ut nå, så skal jeg ta han. Kom igjen. Jeg får ikke en hit på en gang. Dette er ikke nortig. Jeg tror ikke det går min dag i dag. Men uansett, vet du, jeg tar oss avrunde episoden her. Vi får prøve igjen neste tirsdag. Selv om det ikke gitt så veldig bra den gangen her. Så på sitt tusen takk for så videoen. Ta gjerne å trykke igjennom, tommel opp. Ta gjerne å kommentere. Ta gjerne å abonner. Og så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi. Ta gjerne å følge meg på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, you name it. Linket finner i beskrivelsen. Ta oss gjør det. Så du får ha en fin dag videre, snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.